President, det virker som det en bred forståelse om at en kommunereform er nyttig, og derfor er det viktig å få til en god motivasjon for dette, for å få til en god frivillig ordning. Reformen skal jo være på lang sikt. Nå vet vi at vi skal i gang med oppgavefordeling, finne oppgaver i første runde, finne oppgaver fra stat, departement, direktorat og fylkesmenn, kanskje, men så er det oppstått en usikkerhet om fylkeskommunen, for det vil påvirke hva som er en god og rett størrelse for de nye kommunene. Og en usikkerhet her kan føre til manglende motivasjon, og en manglende motivasjon gir mindre frivillighet, og dermed kan vi risikere at reformen blir mindre vellykket. Hva tenker statsministeren om at det tredje folkevalgte nivå ikke er tatt inn i mandatet til ekspertutvalget, eller så langt løftet frem som en avgjørende faktor for en vellykket kommunereform? Statsminister Solberg. President, jeg har oppfattet et veldig tydelig signal fra flere partier på Stortinget om at vi ikke skulle ta inn det tredje, eller det andre forvaltningsnivået, hvis du teller nedenifra og opp, det andre forvaltningsnivået, inn i denne vurderingen. Nettopp fordi at de to regjeringspartiene har et klart og tydelig synspunkt på det, men de øvrige partiene har jo ønsket å opprettholde et fylkeskommunalt, et regionalt forvaltningsnivå. Derfor har jo regjeringens strategi vært å lytte til de signaler vi har fått fra det øvrige Stortinget om at vi ikke skal dra det inn i spørsmålet om kommunestruktur. Hvis det er sånn at det er helt andre signaler nå, så blir det interessant å få med seg, men da kan vi kanskje konsultere om det. Det er klart at det er ingenting i veien for at regjeringen gjerne diskuterer hvor mange forvaltningsnivåer og annet vi skal ha, men jeg tror jo at vi skal gå gjennom kommunestrukturen basert på de oppgavene de har i dag og de oppgavene vi ser i fremtiden, og så må vi se om vi da har et behov for et forvaltningsnivå i ettertid av det. Men vi må ikke legge, ja, jeg bare sier at jeg hører nye signaler nå som er litt annerledes enn de jeg har fått før.